Vi er inne i andre. Hei, jeg er Julie Wang Gustav. Hey. Maren her. So I ball so hard, motherfuckers wanna find me. But first niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that, don't shit phase. And as we go, 0 for 82 when I look at you like this shit gravy. Ball so hard, this shit weird. We ain't even po' be here. Ball so hard, since we here, it's only right that we be fair. Psycho, I'm libo, to go Michael. Take your pick, Jackson, Tyson, Jordan. Game 6, ball so hard, got a broke clock. Rollies that don't tick-tock. All the Mars that's losing time, hitting behind all these big rocks. Ball so hard, I'm shocked too. I'm supposed to be locked up too. You escape, but I escape. You be in Paris getting fucked up too. Det som skjer at konditorfargen og vannet blir til sånne store bobler, sånn at det blir sånn lava-aktig. Bros, moving the next BK. Ball so hard, motherfuckers wanna find me. That shit crack. That shit crack. That shit crack. Ball so hard, motherfuckers wanna find me. Dette er genserøret med gule erter, sånn at vi så vidt kunne få på en kork, sånn at det sånn helt fullt. Så tok vi 10 milliliter vann og konditorfarge. Blandet det veldig godt ut. Så tok vi og fylte, tok vi en slik, og fylte opp halvveis til reagensrøret med den blandet fargen. Så tok vi olivenolje, og fylte opp resten, og fylte opp halvparten resten opp til toppen, så hadde vi akkurat fylt på korken. Så satte vi på en kork, og ventet den. At vi fikk et eksempel på hvordan en tett bergart funker. Og så når vi så tar den ut, så er det et bevis på porøs bergart. That shit crack. That shit crack.